Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg har alltid syntes at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Og noen er nødt til å stoppe dem. For det er for sent. Fiender forut. Hast du das gesehen? Gut, geh nachsehen. Greit. Ich hasse solche Geschichten. Dette ser ikke bra ut. Also, warum passiert das immer wieder? Verdammte Karre! Ständig verstößt. Mann! Hey!
Junge, sagt er, wie komme ich am schnellsten zum Bahnhof? Der Junge antwortet, indem du rennst. Der Soldat sagt mir, ich bin in jedem Land Europas von Mücken geschossen worden, außer in Belgien. Ich zu ihm, was? Aber es gibt doch jede Menge Mücken in Belgien. Darauf er, woher soll ich das wissen? Ich war noch nie dort. Wenn ich mal kann, werden wir alle verhungern. Jeg har ikke mer ammunisjon. Bare ett til. Verdammt, ich hab sie verpasst! Vorsicht! Vorsicht! Faen, det er tomt. Feuer! Die sind da drüben! Det var alle.
Direkt auf den Wagen und eingeschlagen in den Arm hat der Fleck. Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over broa. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Der Feind ist hier! Hallo! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det er ingen kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg elsker deg. Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Scheiße! Hier ist einer! Lauf, Optimist! Mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Ikke sov. Våkn opp!
Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byer. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lageret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Die Offiziere haben schöne Stiefel. Es gab ziemlichen Ärger, als sie rausgefunden haben, wo er sie her hatte. Kommst du jetzt etwa mit den Vorschriften daher? Dieser Hauptmann ist ein wandelndes Pulverfass, wenn du mich fragst. Er hat immer ein weißes Pferd. Wir haben alle unsere Probleme. Ich denke, wir haben alle gelitten. Jeder einzelne von uns. Kannst du nicht verdenken. Ich bin auch wütend. Der
Der Hauptmann ist wegen irgendwas schrecklich wütend. Solchen Wagen ist es völlig egal, was wir jetzt. Alarm! Da drüben, verdammt! Zum Geier! Die sind im Inneren der Basis! Auf sie! Unterwegs! Sie verloren! Der er vann. Die sind da drüben! Anfrage erhalten. Jetzt tötet eure Munition. Leuchtsignal unterwegs! Im Inneren der Basis! Bare 2 steder igjen. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe under bakken. Verdammt! Alarm! Position! Wir brauchen Den luken passer ikke inn. Haltet eure Position und wartet auf eine Deckung. Det her. Jeg må ødelegge alt. Verteidigt von hier! Verteidigt mehr Position! Die sind auf Treffer! Schneller halt! Heute ist
Man darf die Hoffnung nicht aufgeben, sonst wird alles... Det må være kaien som blir nevnt. Einer von denen! Ich kann sie nicht sehen. Det var sist. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen. Det er mer igjen. Jeg må komme meg inn i bunken. Los, hol wir sie uns! Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen. Det må finnes mer tungtvann som er på vei til bunkersen. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen.
Und was gefunden? Habt ihr nicht? Ich war gerade erst angekommen. Wer weiß, wie vielen Tagen Marsch. Vielleicht nur der Wind. Ja, dann mal los. Er muss unbedingt mal zum Arzt. Da ist eine Bombe. Hä? Komm schon, du musst das gesehen haben. Ja, sieh nach, was dann... Und vorbei lassen! In der Base! Er ist am Boden! Tungtvann er skal til Tyskland. Du vet hva de prøver å lage med det? Monsteret. Det er et våpen. Mamma. Ja, monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette er en makt vi ikke kan kontrollere. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Må ta igjen de lastebilene. Da drüben sind sie! Drauf auf die Erde! Ja, drüben, verdammt!
Die haben mich erwischt! Kein Schritt weiter! Jeg er så stolt av deg, Solveig.